Da kommer jeg til Husavik i dag. Ligger rett her borte. Skulle spørsmålet, blir det på gress eller på kunstgress? Jeg tipper kunstgress, selv om det står gress på den islandske terminlista. Det pleier ofte å være feil. Og dessverre ingen tvil, det ble på kunstgress i dag. Så er gressmatta her nede. Det ser jo egentlig nydelig ut. Men det er tydeligvis litt for tidlig til at de kan begynne å spille her enda. Fått en time igjen til kampen, så vi får sjekke ut byen først. Snakk om oppgradering av været. Iskaldt i går og høljregn. I dag så er det sånn. Ganske stor havn og mye båter, og veldig mange av de driver med det som er største businessen her, nemlig hvalsafari. Skikkelig sugen på en pils. Men det går jo dessverre ikke i dag. Det er selvfølgelig eget hvalmuseum også. Da er matchen i gang på kunstgress i Vølsunga. Fantastisk utsikt fra tribunen her. Dessverre så ble det ikke på gresset som ligger rett bak her. Gjorde ikke noe for gjestene KFG, de allerede foran 1-0 mot Vølsunga. Og så feil i nepen til Football G i dag. De pleier å være strålende de gutta der, men en liten skjønnhetsfeil i dag. Altså KFG som er gjester av Vølsunga. Bra besøkt her, men de fleste holder seg jo i bilen på drive-in. Det er litt uforståelig egentlig, for det er jævlig deilig vær, selv om det blåser litt grann. Det er strålende altså. Har de faktisk sendt noen gutter for å samle søppel? Er gutta klar for andre omgang? Gjesten i 2-1-føring. Leder 2-0, så kommer hjemme tilbake med fin scoring til 2-1. Så her er det alt å spille for. Veldig ungt hjemmelag. Eldste spiller, født i 2000, yngste i 2007. Det er ganske vilt. Gjestene fra Gardaberg, ikke Reykjavik hvis jeg sa feil der. Fet Fax-sponsor. Kan umulig være lenge til gressbanen er klar for bruk. Ser jo lekker ut da. Forløpig. Så er det kunstgress som gjelder. Se om gjestene kan få en sjokkstart på andre omgang også. Korten. Gjør det selv han seg for spilleren. Den var ikke ute, nei. Ok. Den lever, den her. Det ligger noe til en ball inne i målet. Det er jo ikke bra da. Nå ble det utrolig deilig. Vinden har roet. Hvor er det, folkens? Ja, det er bare å komme seg ut av bilene. Cirka 150 på plass i dag. Bra oppmøte det også på nivå 3. Litt færre enn i går i Dalvik. 90 minutter på uret, og der feirer gjestene en 3-1-ledelse. Hjemmepublikum er nok skuffa, men det er fortjent at gjestene vinner. De har hatt flest sjanser. Traff akkurat tverrleggeren også. Mye bra banespill av de unge Husavik-spillerne, men de mangler litt pondus i duellene. Det var det. Matchen over. Enda med en 3-1-seier til gjestene. Hjemmelaget med en stor mulighet helt på slutten, men det var ikke nok. Gutta fra Gardaberg kan sette seg på bussen, kjøre i 5,5 timer og feire de 3 poengene. Ha en strålende kveld.